Ja, nei, jeg Robin Øvby. Jeg 20 år og lærling hos Nordnes Transport. En typisk arbeidsdag, det vel. Og klokka fem da, så skjuler DHL flygods på morgenen. Og så drar alle gutta hver for seg med hvert oppdrag etter hvert. Da driver vi med litt forskjellig egentlig. Det beste med yrkessjåfør er på en måte friheten da. Sitte flere timer i lastbilen og synge en sang og spise god mat da. Nyte utsikten, for vi kjører på mye steder med fin utsikt også. Årstid vi er nå er en av de fineste, for da er det ikke snø på veien. Da er det godt før å ja, slippe alle vinterkøene og komme frem til riktig tid. Det er fint det. Så er det fin sol og spise is i sola og kjøre bil, det er godt. Hvis du har lyst til å bli yrkessjåfør sånn som meg, så tar du kontakt med oppleggskontoret.